er fascinerende når vi ser på heads-up-turneringer. Det er gjerne de beste som er med til slutt, og Simen, du er en av dem. Det er hyggelig at du mener det. Det får jo bare statistikken vise eventuelt da. Så langt har jeg hatt flyt og spilt bra, så hvis jeg fortsetter så kanskje det kan gå hele veien. Og Espen, jeg sitter og ser litt på den heads-up-duellen som startet litt før dere også. Det er jo virkelig sterke travere innenfor heads-up som kommer med til slutt. Men deg selv, anser du deg selv for å være en spesielt sterk heads-up-spiller? Nei, ikke egentlig. Jeg har spilt veldig mye heads-up back in the days, men jeg ikke veldig oppdatert på moderne heads-up-strategi. Altså, jeg har sett litt på sånne her moderne heads-up, og de spiller et helt annet spill enn hva det vi spilte i 2015, for å si det sånn. Så det er ja, ikke noe supersterk, men blant de som enige i feltet her, så virker det som en solid firer. Alle sammen sånn bra god. Jeg tror ikke jeg noen heads-up-spesialister som spiller fulltid heads-up, men alle sammen har sikkert det et kontroll, type. Men det er jo ganske fascinerende at da på det andre bordet så har vi en som har vunnet NM to ganger i heads-up, og vi har også en annen som er årets online-norgesmester i heads-up. Det er ikke tilfeldig det her, Simen. Nei, det nok ikke tilfeldig, det ikke det. Men det er jo mye flaks i heads-up-poker også. Det er jo, hvis to gode spillere møtes, så er det er rundt 50-50 da. Så. Og hvem favoritt blant dere nå? Nei, det må jo være Espen, vel? Jeg vet ikke. Jeg er faktisk ikke peiling, det vil ikke jeg uttale meg om. Men jeg vet jo at i heads-ups, hvis to OK-spillere møter, så er det sjeldent at det mer enn 55-45 da, i den strukturen vi spiller i dag i hvert fall. Så ja, det er jo mye opp til tilfelligheter, hvilke kort man får. Og, ja. Lykke til, gutter! Tusen takk! Nå skal vi bevege oss over hit, hvor det er den duellen som vi startet litt tidligere. Det vi ser her er jo at Oscar ser ut til å ha fått en ganske god fordel, fordi du har fortsatt et liv igjen bak her. Ja, nå hadde vi Aces mot Kings nettopp. Jeg hadde Aces hånda i Kings, all in. Så da fikk jeg doblinga. Jeg prøvde akkurat, jeg har en argumentasjon om at heads-up ikke er flaks, men jeg hører de hendene som blir delt ut her, så kanskje det blir litt coinflips likevel. Det blir jo av og til det. Får man et stort par som Kings, så er man jo ofte med all in for flop, så. Kan hvertfall si at jeg var med i heads-up, ja, og da jeg røk ut, så hadde jeg motstander ned i 3000 på siste livet, så det er veldig mye spillerom fortsatt.